Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Robin, og i dag så tilbake på Gomme HDS server. Vi tilbake med enda mer Bedwars. Og vi spiller på et helt nytt map som heter Christmas, inne på Gomme HD. Her har vi også Reinsyr og Rudolf og Rudolf og julenissen. Hvor julenissen var, da vet jeg ikke. Men i alle fall, her spawner det i alle fall Iron, så da vet vi det. Herlig, ok, skal vi se her nå. Vet du, jeg har ikke spilt mappa her, så det første jeg har lyst til å gjøre, det er å finne hvor senga vår er han. Det er noe jeg har veldig lyst til å gjøre. Det ligger sikkert her liggen, ok, supert. Hva går du, ok, her er det, ok, nice, ok. Da vet vi i alle fall mappa, det er supert. Så da skal vi samle inn en del ting. Nå ser jeg også at de har alle kommet til midten. Tror i alle fall, håper i alle fall at det var oss som har kommet til midten først. Skal vi se nå, skal starte her med noe armor her, og så skal vi starte opp med et sverd og en chestplate. Få sånne smooth sandstone, skal vi ta med det her, så skal vi lage oss noe mat. Jeg tenker at det er eple i første omgangen, som matskille, sånn, og da stikker vi til midten med en gang. Skal vi se nå, det er vi som er gul, ok, stilig. Yes, skal vi se nå, vi er gul, blå, rød, og så har vi grønn, ok, herlig. Skal vi se her nå, nå er vi allerede i midten. Her kommer blåene, vet du. Ok, så dem må vi ta ut. Grunnen har ikke bygget, allerede bygget seg. Nå må vi ta ut det, eller det. Oi, hva i svarteste? Skal vi se nå. Skal ta ut det, for du har bare en daskepinne, men du faktisk har klart å daske meg ut. Det er virkelig ikke ofte at folk klarer altså å daske meg ut der. Det er virkelig ikke ofte at de klarer. Ok, nei, men uansett, det går fint. Vi bare respawner igjen, så vi gear oss opp. En gang til. Så det er søndag i dag. Det er siste søndag i advent. Det er jo stilig. På torsdagen så er det så er det julaften, og jeg gleder meg veldig masse. Hva slags lureria er det som er borti her nå egentlig? Er det noen lurer? Nei! Herregud! Vet du, jeg må virkelig begynne å tenke meg om før jeg gjør ting altså, før jeg gjør litt handlinger. Jeg så ikke det hullet her, for plutselig nå er det datt ut. Ok, kom igjen nå til. Nå er full skjerping så her. Blå har eller kommet seg ut, eller kommet seg til midten, er det vel? Nå må vi bare begynne å skjerpe oss her. Ok, jeg skal skjøre nå. Ok, det vi trenger, det er da, vi trenger også boots. Vi trenger boots, det lager jeg nå. Sånn. Vi trenger også to iron. Der står plan B. Hvis jeg bare kan være snill forhold til å få to iron her. Vær snill, så kunne det vært dritkult om jeg kunne få dem. Skal vi se her nå, er det egentlig andre ting oppi der, eller? Det kan godt være at det er en annen ting her, og se at det er en gul her som hjelper å chase den blåen. Nå kommer den røde bak der, så det var litt spennende der egentlig. Ok, kom igjen, det er sånn. Nå kan vi også være med å fighte midten, herlig. Skal vi se her nå, ta med epler, og så tar vi med oss et sverd. Vi tar med oss en chestplate, og jeg vil også gjerne ha med meg en daskepinne. En daskepinne har jeg veldig lyst på nå, ass. Hvilket team er det her? Det er grønn. Hei, grønn! Har du vel laget grønn? Så jeg setter på hånden. Ok, det tror jeg ikke lagkameratene mine har skjedd hvis de... Jeg tror ikke lagkameratene mine har skjedd. Ok, gul klart å ta den der. Herlig. Nydelig. Så ja, vi er et ganske sterkt team. Skal vi se her nå. Det er blå. Blå er rett over. Ok, kom igjen. Nå tar vi blå. Vi tar blå. Der tok vi blå. Herlig. Grønn har enda ikke bygget seg til midten. Det er jo for så vidt helt greit for min del. Nå skal jeg prøve å holde for å lukke. Ok, han der har bu her, da stikker vi ikke dit over. Når de har buet, det da tør ikke jeg, for å være helt ærlig. Hvorfor, vil du ha ham her? Vil du ta ham der, kompis? Plan B, vil du ta ham her? Ok, da tar du planen av, du sikkert. Tar du planen av, kompis? Tar du planen her, eller plan B? Kiss, her, ta ham. Take him. Der da. Herlig. Det er bra, vi har skjønt enhet, ass. Det er bra. Skal vi se, hvem er det som skyter på oss nå, egentlig? Ok, det sitter jo som noen som skyter på oss, egentlig. Men, ok, så de har all... Ok, han er ikke lenger, ok, det går sikkert ut. Ok, han er ikke da. Bare lurt dere, han er. Nå kommer også grunn inn til midten her også, det jeg skal ta og gjøre. Jeg skal ta og gjøre meg klar for at de kommer inn. De kommer sikkert inn snart her nå. Der. Skal vi se, er grunn klar eller? Er du klar, så go? Din psykopat, er du klar? Skal vi se, skje at du rører på skytt, poker. Kom igjen, litt høyere. Ja, litt høyere. Oi, dæven! Der kom plutselig blå. Ok. Ok, nei, men ja, da får vi starte på nytt igjen da.
Ok, det var litt uventet. Plutselig så kom blå og bare, ok, den helt greit bare, ha det bra, og så snakket av. Ok, nei, men det går fint. Skal vi se da, leather cap, leather pants og boots, herlig. Ok, skal vi se, det vi skal gjøre nå, er å lage en endekist. En endekist, en team chest heter det vel. Så da skal jeg plassere den der, sånn, og så skal jeg inn her, skal plassere inn gullet. Og så går den her til midten, og så skal jeg prøve å ta blå. Så for hvis jeg ikke klarer å ta blå, så kan jeg bare respawn igjen. Og forhåpentligvis så har jeg samlet en del iron. Nei, men det er gull. Så jeg sier litt feil av og til, da. Dere må ikke... Altså, jeg sier litt feil av og til, det gjør det. Skal vi se. Put the gold in the team chest. Please. Nei, da. Jeg kan ikke skrive eller noe, det er svær mikrofon her foran meg, vet du. Sånn, ja. Skal vi se, nå begynner jeg å blokke seg oppover også, men det er luringen der. Skikkelig luringen, eller blå med oss. Der, sånn, nå begynner jeg å blokke seg oppover. Blå sin seng, ikke tatt. Kanskje vi må ta den først. Kanskje vi må ta blå sin seng først, folkens. Før vi går på å prøve å drepe dem. Chewenya, nå skal vi ta senga, ja. Ta han der, før vi devve, vær snill, ta han. Ta senga. Ok, blokse opp. La meg komme inn. Ta senga. Nå tar vi hjem, folkens, nå tar vi hjem. Vi tar blå. Vi tar blå. Ok, har de blokse inn her, kanskje? Det har de ikke, ok. Hvor er man? Der igjen. Skyt den der. Chrissy. Shoot him. Blue team. Sky. Det er blå. Ta han. Ok, jeg tror ikke han forstår helt hva jeg mener. Men altså, det er tre blå igjen. Hvor er alle de treene da? Hvor gjemmer de treene seg, med andre ord? Eller kanskje de gjemmer seg... Kanskje de ikke gjemmer seg i hele tatt? Skal vi se om vi finner dem. Kanskje de har gjemt seg oppi her. Som for eksempel bak her. Skal vi se, hvor er du, sier kompis? Lur igjen. Hallo. Ikke gjem deg. Det må du ikke gjøre. Sånn. Da er i hvert fall en blå ut. Da er det bare en igjen. Det var han som stod på toppen, det var ikke det. Nei, det var kanskje ikke han heller, da. Kan vi se, her var det rett ned, vet du. Her var rett ned, så her kunne ikke gjemme seg. Det kunne ikke jeg. Her igjen. Akkurat når jeg tenker bare sånn, ja, kanskje han kan gjemme seg. Ok, så gjør han det også. Kan vi se. Hei, Dino. Sånn, og mest sannsynlig død. Jeg skal ta deg. Mitt kill, faen, ja da, jeg tok en rett for natt ut. Herlig. Ok, vet du, det er strålende, det er drittøft. Nå er det bare grønn igjen, det er grønn som er da, skal du si, den siste utfordringen vår som vi må ta. Så det er supert. Det går mye bedre. Skal vi se her nå rusher sikkert grønn til midten her også. Jeg har ikke så veldig mye bra på meg, egentlig bare... Oi, beklager den der. Bare dårlig armor, egentlig. For her ser vi grønn. Skal vi se. Teamkisten, sånn. Der, oi. Oi, han fikk ikke skade meg en gang. Han kan ikke skade meg en gang. Herlig. Nå tar vi grønn. Her er bra grønn. Oi, ikke noe skal begynne på meg. Ikke noe skal begynne. Åh! Herregud. Shit. Nei, oi, shit. Kom deg inn. Herregud. Herregud, det er noe til å ta senga. Herlig, noe til å ta senga. Nydelig. Ja da. Herlig, nå er grønn ned. Nå tar jeg dem. Grønn, beklager, over ut. Get away. Eller get off the team, or what you should call it. Nå er dere over ut, kompis. Jeg tar dere, altså, men.
Beklager. Ta med pickaxe min, da. Ta med pickaxe min. Rudolf, det her er for julenissen. For julenissen. Herlig. Ta med grønn her også. Herlig. Yes, vi vant. Yes, vi vant. Herlig. Vet du, jeg digger når vi vinner, altså. Jeg digger når vi vinner. Det er svarte når vi vinner, altså. Det er dritartig når vi vinner. Åh, nå vet du, spiller på et julemapp, og det er mot juletida. Herregud, det her er så bra, det her er kong, ass. Så jeg måtte tusen hjertelig for å vinne her. Jeg håper virkelig at du vil gjerne støtte meg. Nå klikk på tommelknappen, du får ta oss og kommentere, så får du abonner, og så snakkes vi i morgen med en helt ny video. Dere får ha en riktig god dag videre, folkens. Ha det bra.